nå vil vi prøve å se på en litt annen måte å multiplisere på, som kan være for deg som synes at det er vanskelig å huske den andre måten. Denne måten er mer visuell. Multiplisere med rutemetoden har jeg kalt den. Det er jo det som på engelsk blir kalt the grit method. Den er mer visuell og for noen kanskje litt lettere å huske hvordan den gjør sånn. Den kan være ta litt lengre tid, kanskje. Men sikkert litt smak og behag. Men i alle fall her kommer presentasjonen av den. Og det er fremdeles Henrik Dam som er stemmen bak dette. Så jeg har 4 eksempler. Vi begynner litt enkelt for å få tanken på det. Det du nå ser, der skal du forestille deg at du ser en masse flasker sett ovenifra. Og stykket her, det heter rett og slett 4 ganger 14. Og det er altså sånn at vi tenker på den måten at jeg har 4 i denne rekken her. Det ser du jo ganske greit der, at jeg har 4 stykk på den rekken, derfor skal jeg 4 der. Og så de 14, de deler jeg opp i 10 og 4, igjen fordi at jeg har 10 her, og jeg har 4 her. Og så går jeg inn og ser på hver rute, hvor mange flasker står der. Og nå skal jeg bruke litt tjukkere skrivepenn her. Og der sier jeg altså først 4 i den store ruta her. Det har jo 4 rekker med 10 hver, altså 4 ganger 10, det er 40. Og i den litt mindre ruten, ja, det har jeg 4 rekker med 4 i hver, det er 16. Så til sammen så har jeg jo da 40 flasker pluss 16, og når jeg legger det sammen, ja, så får jeg 56. Det er litt saken bak. Nå skal jeg ta et litt større eksempel. Her er stykket nå 15 ganger 14, og det betyr at, hvis jeg nå skriver det opp her, at jeg har først de 15, at jeg har 10 rekker med flasker her, og 5 her, og den andre veien, der har jeg også 10, men så har jeg 4. Så her kan jeg begynne da igjen å skrive inn her, at begynner å regne ut den store ruta her, det som er dette her. Der inni, der har jeg jo 10 rekker med 10 i hver, og det betyr det at jeg sier 10 ganger 10. Det tror jeg alle klarer å regne ut, at det er 100. Og så ser jeg på neste rute her. Der har jeg jo 10 rekker med 4 i hver rekke. Og det er så 10 ganger 4, det er 40. Og så ser jeg på den nest største rute egentlig, som er denne. Der har jeg jo 5 rekker, og det er 10 i hver rekke, så det er 5 ganger 10. Det er 50. Og til slutt så ser jeg på den minste rutene, hvor jeg har 5 rekker med 4 i hver, altså 5 ganger 4, og det er 20. Så kan jeg føre de tallene over der. Jeg hadde 100 i den aller største, og så hadde jeg 40 10 ganger 4, og så hadde jeg 50 i den neste største, og i den minste boksen var det 20. 0 pluss 0, 0, det er 0. Ja, det gikk litt fort det der. Og så 4 pluss 5, det er 9, pluss 2, det er 11. Og så 1 pluss 1, det er 2. Så det blir fasit, altså 210. Nå vil jeg vise, altså for det er jo klart hvis du skal sitte og tegne alle de flaskene der, tenker du at det tar i alle fall lange tid. Men du trenger jo egentlig ikke gjøre det. Det er mer for å forstå, for forståelsen, fordi hvis du klarer å
du kan gjøre dette uten å skrive det. Så da tar jeg heller og sier nå det stykket her, 25 ganger 44. Og det betyr at jeg tenker at jeg har ned langs her har jeg 20 rekker, og så har jeg 5 rekker. Det er altså det som svarer til 25. Og hen over den veien her oppe, da har jeg 40 den veien langs den kanten her, og så har jeg da 4 til slutt. Og det betyr det altså inn i den store firkanten nå. I den store firkanten, kan jeg markere her, der har jeg jo da 20 ganger 40, jeg har 20 rekker med 40 i hver. Og der kan du altså bare si 2 ganger 4, det er 8, og jeg har 2 nuller bak der, så det blir 800. Og igjen, 2 ganger 4 er 8 her borte. Der får jeg 80, for der har jeg bare 1 null. Og så går jeg ned, og sier 5 ganger 40, det er 200. Og til slutt 5 ganger 4, det er 20. Altså det, for å spesifisere det litt, så er det jo sånn at de to tall skal gange med hverandre, så får du fasit i den ruta her. Og hvis du tenker sånn at de to tall skal ganges med hverandre for å få fasit i den ruta der, og jeg må også gange de to med hverandre for å få fasit inn i den ruta der, og jeg må gange, ta den vekk først, og jeg må gange de to med hverandre for å få fasit i den ruta. Og egentlig så kunne vi jo tegnet alle de her flaskene og sånn, men det kan vi ikke gjøre hver gang. Der blir den metoden i alle fall for tidskrevende. Og da kan jeg sånn sett igjen legge sammen 800 pluss 200 og 80 og 20. De 4 tallene lager sammen, det gir 0. 8 pluss 2, det er 0, og så 1. Og 8 pluss 2 er jo 10 pluss 1, det er 11, så det gir 1100. Da går vi til det siste eksempel på den metoden her. Der har jeg et enda større tall, hvor det er 35 ganger 146. Starten er plassert 30 inn, da har jeg altså 30, og så tar jeg enerne. Altså det handler jo om at jeg deler opp i 10 enere, og 146 deler jeg da opp i 100, og det har jeg jo 100, og så deler jeg opp i 10, det har jeg 4 10, altså 40, og enere. Og så går jeg ellers i gang. Hvis jeg nå tar den øverste raden her først, 30 ganger 100, altså 3 ganger 1 er jo 3, og så er det jo 3 nuller, så det skal 3 nuller bak, for det er det i 30 og 100, 3 nuller til sammen, så det er 3000. 30 ganger 40, 3 ganger 4, det er 12, og så har jeg igjen 2 nuller til sammen bak 40 og 30, og 30 ganger 6, det er jo, altså 3 ganger 6 er 18, og så har jeg 1 null bak, så det er 180. Og så hopper jeg ned til den nederste rekken, og så sier jeg 5 ganger 100, det er 500, 5 ganger 40, 5 ganger 4 er 20, og så 1 null bak, det er 200, og 5 ganger 6, det er jo 30. Så nå har jeg til sammen, altså hvis jeg hadde startet flasken, hvor mange flasker der, og hvor mange det vil være i hvert hjørne. Så nå er jeg dermed nødt for å legge de sammen. Her vil det være en fordel med et rutenett, for det holder godt system. Men 3000 pluss 1200 pluss 180 pluss 500 pluss 200 pluss 30. Der legger jeg sammen. Ytterste rekken her, det gir 0. Har jeg ikke noe annet. Neste rekke, 8 pluss 3 gir 11. Og så husker jeg minnetallet. 1 pluss 2, det er 3. Pluss 1, det er 4. Pluss 5, det er 9. Pluss 2, det er 11. Jeg har brukt minnetallet. Og 1 pluss 3, det er 4. Pluss 1, det er 5.
5110. Så det er en annen måte å gjøre det på. Og igjen, jeg kan repetere at det jeg gjør, det er jeg ganger de to med hverandre. Så får jeg fasit inni her. Og så ganger jeg de to med hverandre for å få fasit her. Og jeg ganger de to med hverandre for å få fasit her. Og så gikk jeg ned neste rekke, ganger de to med hverandre. Da fikk jeg fasit her nede. Og så ganger jeg de to med hverandre for å få fasit her. Og så ganger jeg de to med hverandre for å få fasit her. Fordelen er at for noen så er det kanskje litt enklere å holde system på inni i kassen her, men det er klart du må jo samtidig kunne klare å holde systemet i plussstykket her borte. Så den er litt mer visuell, for noen kanskje litt lettere å forstå. Så da kan du bruke den. Husk det her med at du deler opp i hundre, tiere, enere, og hvis det hadde vært 1000, ja, så skulle jeg hatt plass til en til, og så videre. Så det var altså forklaring på hvordan du kan gange med rytemetoden. Takk for nå.